Ja, det var en flott fanfare. Hjertelig velkommen til Beitlandet, til en flotte dag. Kjempeartig at det er så mange som valgte å komme hit i dag. Det setter vi veldig stor pris på. Best å slå nå da, vet du, når det er tært i grasi, for at de brukte å opp tidlig om morgenen, mens det var døgt i grasi, så brukte de å være oppe kallene og slå, for da er det mer motstand til grasi og jån bit bedre. Og så er det om å holde tiden rett, så at den heilen inn med kroppen, og dermed så finner den å bruke makten bedre opp. Vi skal ha bryllup i gårdagen til oss. Den 30. juli, og da brukte de å si det, vet du, at jeg måtte ha litt perikum. Og det er en planta igjen. Det går an å selge til perikum da. Jeg må jo ha litt sprit da, men hvis den til blomsterknoppene til firkant perikum og sett på sprit og lett det stå i stund, så blir det både en god smak og en veldig fin farg. Og for å for å se om det er firkantperikum da, så er det bare å ta en knopp og gnue
sin milde fingre om. Og da blir den blå, eller sånn fiolett. Og hvis det ikke er firkantperikum, så blir den ikke. Så det må jeg prøve. Det er det.